Jeg har alltid vært en av få jøder i byen min. Jeg er ikke veldig religiøs, foreldrene mine tvang meg ikke til å tro på jødedommen, men av egen vilje trodde jeg på det. På barneskolen gikk mange av barna i kirken, og det var ikke noe galt i det. Alle skal få lov til å ha sin egen religion, men mange så ikke sånn på det. Mange av dem overhørte foreldrene sine eller folk i kirken snakke om at hvis man ikke fulgte deres religion, vil man komme til helvete. Og jeg tror ikke mange innser at barn lærer og hermer etter hva de ser. Da jeg var i skolegården, kunne medelever komme bort til meg og fortelle at det jødiske folk prøvde å ta over verden, og at vi var supergrådige alle sammen. Og at om vi ikke byttet religion, kom vi til å komme til helvete alle sammen. Jeg var ikke den eneste som fikk kjenne på hatet. Det var også muslimske barn som ble fortalt at alle muslimer er terrorister, og at de mest sannsynlig fortsatt hadde kontakt med menneskene som forårsaket 11. september. Jeg pleide å dra hjem gråtende fordi jeg trodde jeg kom til å ende i helvete hvis jeg ikke gikk i kirken. Jeg spurte til og med foreldrene mine om jeg kunne gå til en kristen kirke før jeg egentlig forsto hva det betydde. Religion burde bli introdusert som en bra ting som kan bringe mennesker sammen. Foreldrene mine sa at mennesker tror på forskjellige ting, og at de har rett til å tro. Det er som iskrem, jeg vil ikke bli tvunget til å spise din favorittsmak. Mennesker liker forskjellige smaker, og sånn er det med religion også. Og det er greit, du blir ikke en dårligere person av det, men det som gjør det, er om du forteller andre at de er teite fordi de ikke liker samme iskrem som deg.